Om det ser veldig teit ut, kan du gå litt nærmere, liksom, det bare ser... Bare ja, det teit. Nei, det ser ikke teit ut. Det nesten sånn man står etter. Ja. Men, ok. Ja, det ser kanskje litt teit ut. Jeg skal flytte litt på utsiden. Bildet kan ofte begynne som veldig vakkert. Noen ganger kan jeg bruke lang tid på å male det så fint jeg bare greier det. Det kan se ut som et glansbilde, altså. Jeg maler et portrett, for eksempel, begynner i øyet og maler liksom, irisen og glimt i øyet og blinker på nesa. Liksom, gjøre ting helt dønn strøkent. Men etter hvert som da bildet utvikler seg, og jeg ser at dette her blir bare en illustrasjon, så får jeg behov veldig fort til å begynne å rive ned. Og det kan være å ta vindusnalen og bare dra over hele bildet igjen, og da står det små rester bare igjen av dette her. Skjermen jobber veldig presist og bruker lang tid på å bygge opp en detalj eller en figur i lerretet, så man aldri er redd for å ødelegge det igjen. Eller for å rive det ned, eller bare for en bitteliten bit kan bli igjen, eller rett og slett bare vite at det har vært der en gang. For det er akkurat som det underliggende ligger og stråler ut gjennom huden på bildet. Det høres jo litt magisk ut, men det en slags magi. Og det noe som gjør at jeg orker å holde på med dette her i 10 år etter 10 år, at faktisk å komme inn og begynne på et nytt lerret, og aner ikke hva det kommer til å bli, og se det stige fram og rives ned, og stige fram og rives ned, og jeg vet at på et eller annet tidspunkt må jeg bare ta det bort. Når bildet begynner å bli interessant, begynner å skape spenninger i bildet, mellom elementene i bildet, mellom fargene i bildet, mellom overflatene, og det fortsatt et godt stykke fram til du kan begynne å si at bildet ferdig, så begynner du å dirre mellom disse tingene, og så vet du ikke helt når bildet på sitt maksimale, når bildet mest interessant. Det kan du ikke vite, for det ingen som har sett det før, du har ikke sett det selv, og du vet heller ikke hva som rundt neste sving. Så fristelsen til å gå videre i et bilde når du holder på, den enorm. Veldig vanskelig å stoppe. Når du i et stort bild, kanskje det blir enda bedre, kanskje det blir enda, nei, og så begynner du å snu, og så prøver du å rette det opp, og så, nei, vekk. Jeg vet jeg har malt over langt, langt flere bilder enn det jeg har vist fram, og jeg helt sikker på at jeg har malt over mine beste bilder. Jeg har ikke klart å stoppe på rett tidspunkt. Var det bruk av det? Ja.